Før vi går videre, så la oss skape oss litt forståelse. Vi hadde at A1 var 1, altså ett par ved første generasjon. Ved andre generasjon så var vi fremdeles bare ett par. Og ved I pluss 1 generasjon så er antall par lik forrige generasjon pluss generasjon før der. Og denne her da er da fra I er lik 2 og 3 og så videre. Legg merke til at I oppgaven så skrev vi denne her rekursiveformelen på en annen måte, nemlig AI er lik AI minus 1 pluss AI minus 2. Og det helt greit, men da, det egentlig akkurat samme, da, men da må vi starte fra I er lik 3 her da. 4, 5, 6 og så videre. Så det er det samme svaret egentlig, det er bare at vi starter å telle fra et annet. Fra et annet punkt da. Ok, så la oss, hvorfor er det sånn at neste generasjon er lik antall individer ved forrige generasjon og den generasjonen før der? Hvis vi ser på IT-generasjon, altså I pluss 1 mener jeg, så har vi et visst antall voksne par. Sånn. Og så har vi et visst antall nyfødte par. Nå har jeg ordnet dem, sant? Slik at jeg viser ikke helt hvem som forfedrene her da. Men jeg vet at jeg har et visst antall voksne, og så har jeg et visst antall fødte barn. Sant? Så spørsmålet er, hvor mange er den ene, og hvor mange er den andre? La oss se dette her i lys av tidligere generasjoner, så vi har I her. Vel, vi vet det at vi har også en rekke voksne her, men vi har ikke like mange. Men så har vi også en rekke barn her. Men vi har ikke like mange. Men det vi vet er at alle disse her, de overlever. Men så vet vi også at alle disse som er nyfødte, de blir voksne. Så her ser vi det at logikken her er jo det at alle antall par ved IT-generasjon er jo da lik antall voksne ved neste generasjon. Så her får vi altså AI, sant? Der hele den der er AI. Altså summen av de røde og de blå. Så kommer vi til spørsmålet hvor mange barn vi har. Og siden det tar en syklus å bli voksen, så kan vi se på antall barn her ved å gå en generasjon opp, altså I minus 1 her. Da har vi et sett med voksne. Sånn. Og så har vi et sett med barn. Sånn. Og det vi vet er at etter to generasjoner, sant? Så hvis vi tenker at vi står her, og så går det to generasjoner, så vet vi det at alle disse her vil føde, men de her også vil føde, fordi at de har jo da blitt voksne. Husk at de går hit, så de blir voksne, så de vil føde. Så alle de blå her, de kommer ifra generasjon I pluss 1. Så her, I minus 1 mener jeg.
Så här är det a i minus 1. Så det är då, kan vi kalla en intuitiv förståelse för varför a i plus 1 är lik a i plus a i minus 1. Alltså summen av två generationer.